Nå kan du skape dine egne eventyr i Play-Doh Town. Vi ordner opp. Folk synes det topp. Play-Doh Town. Fiks hår med stasj. Pass på, hundebæsj. Play-Doh Town. Hjelp, huset brenner. Men vi redder våre venner. Vi skal feires med is til alle. Play-Doh Town. Du kan lage dine egne historier igjen og igjen i Play-Doh Town. In Play-Doh Town.